Det lett stemning på starttreningen om dagen. Etter at klubben endte på 8. plass, forlater nå noen av spillerne Sørlandsklubben. Den amerikanske landslagsstopperen Clarence Gutsen takker for seg etter 3 år I klubben og setter nå kursen mot Danmark og Brøndby. Yeah, I mean it's a very big club, you know, it's one of the biggest clubs in Scandinavia. And you know, we really enjoy living in Scandinavia. It's a wonderful place to live. A lot of good people and you know, that's a big part of it. And you know, just continue to progress and hopefully you know, win some medals and be able to play in Europe and just keep going. Gudsen legger ikke skjul på at han har 3 fine år I start, men klar på at han må tenke på seg selv for å utvikle seg. Yeah, I mean, you know, it's been a wonderful time here. I really enjoyed it and some great guys, you know, had some really good results and you know, a lot of great memories. So it's certainly going to be difficult, but you know, that's just how it goes. Amerikaneren sier det absolutt en mulighet for å returnere til start senere I karrieren og ser tilbake på mange gode minner fra tiden på Sørlandet. Yeah, I mean, so many. You know, I met my wife here, so that's certainly the best memory within the club. It would have to be, you know, being in Rosenborg was tremendous. But we've had a lot of good results, so it's tough to really pinpoint one. Just it's been a really fun and enjoyable 3 years. Klubben har vært klar over at Gudsen har ønsket seg nye utfordringer I utlandet, og klare på at midtstopperen må erstattes. Vi I gang og jobber med å finne en erstatter, og finne en som så god som mulig, selvfølgelig med de midler vi har. Så det kommer jo ikke som noen overraskelse. Vi får bare ønske Clay lykke til I neste fotballeventyret hans. Clay vil lykkes, tror du, I Brøndby? Det tror jeg.